Ja, det jo tydelig at dette å få innledet uka, det ikke gjort I en håndvending. Men nå man altså kommet til høydepunktet til revyen. Ja, revyen, det vel det som blir husket best ut av de fleste. Men når det gjelder denne Åja-revyen, så var det mer en musical enn en revy I vanlig gammel forstand. For her hadde man laget en sammenhengende stykke om et minisamfunn I form av et lite tivoli. Tannbørsten I baklommet, han skal melde meg til herverket. Hvilken stilling tar han til faren som truer? Grunnstilling, Hjelmør! La meg få være med. La meg få være med! La meg få være med! La meg få være med! Det dessverre, vi har ikke bruk for dem. Vi er... Vi overalt mer som lærerne våre. Skal vi ikke spille blues og være venner? Yeah.
att hun blir ganske vild. Skitt i byn, skitt i byn. Massevis av skitt i byn. Parkene vakre, gatene blå. Mennesker glade, kom så skal du få. Skitt i byn, skitt i byn. Massevis av skitt i byn. Skitt i byn, skitt i byn. Massevis av skitt i byn. Det vokser ut i gress i byn. Men du kan få kjøpt litt om du vil. Tøm litt syre på din mor. Du skal se at hun blir ganske vild. Skitt i byn, skitt i byn. Massevis av skitt i byn. Parkene vakre, gatene blå. Mennesker glade, kom så skal du få. Skitt i byn, skitt i byn. Massevis av skitt i byn. Skitt i byn, skitt i byn. Massevis av skitt i byn. Takk til alle som har stått på vår side i farens nød. Vår resolutte opptreden har fått andre tivoli til å endre Bang, bang, bang! Kom over, gitt fram, fikk og hjelp! Fullt av soldater med hjelmer og vanngrav og feltplass og skyttegrav. Kom her, og prøv å omri meg, eller ta meg. Å, nei, det blir takk. Jeg tror jeg vil gjøre det hvis jeg skjører deg hele. Bang, bang, plass med sin, og gjerne med deg, bang, tju, bang, boom, boom, boom. Åh, gjerne, altså, ikke mye som jeg skrammer. Jeg har knust korvet, min jævla. Det har vært harde tider. La oss hylle dem, tappere menn og kvinner, som nettopp har knust oss løs fra tilintetgjørelsen. Takket være Fontene, hviler seieren først og fremst på ham. For denne bragd fester jeg en medalje på deres bryst. Det venstre. Major Axel Holt. Du organiserte motstanden. For denne tapre offervilje fortjener en medalje du også. Men hadde det ikke vært for den sivile motstand, var motstanden intet. Jeg, deres er meg blitt fortalt, ordfører, avholdt, ledet den daglige papirmøllen i gang, så å si. For denne bragd fester jeg en medalje på mitt eget bryst. Det venstre. Alt som kan brukes til å styre utvikling, kanskje til å med litt EDB. Mindre fluor i vårt drikkevann.
Og etter revyen, da kan man altså slappe av med en pils I rolige omgivelser? Ja, men det jo ikke like rolig overalt da, ser du. For eksempel her I bodegaen, her det to diskotek, og dem høres. Det vel Trondheimspils det som drikkes her. Hvordan smaker den, synes du? Jo, han ikke så aller verst. Men han jo ikke så makkel og måseng. Men han går nu ned. Ja, her det vel mulig å treffe mye interessante mennesker, kan jeg tenke meg. Det ser ut til å være et forholdsvis ungdommelig miljø. Ja, klokka jo over 12. Og da de eldre årgangene gått hjem og til seng. Men om ikke så lang stund, så tror jeg ungdommen for lett det. Nå det jo sånn at man kan gå hit I studentersamfunnet uten å sette revyen, det vil si bare for å delta I festen. Ja, man kan kjøpe noe som heter bodega-billett, og da kommer man inn på fest. For den som student faller vel dette dyrt? Ja, det nok ikke fritt for at det tærer litt på studielånet. Og studiene, hvordan går det med dem? Åh, det tæres nok litt på dem også. Men nu varer det jo bare I tre uker, og man kan jo ikke gå hit hver kveld. Men de som har ukejobb, som jobber I studentersamfunnet under uka, de må vel være her hver kveld? Neida. De fleste, de jobber bare andre hver eller tredje hver kveld. Men det kan jo være anstrengende nok det. Men det følger jo så mye fordeler med å være med. For eksempel så kommer de gratis inn, og kan ha med seg inn en kamerat av motsatt kjønn. Og dessuten så får de mat gratis I et eget serveringssted. Men de som gjester I studentersamfunnet, de kan også få servert mat, kan de ikke det? Jo da, det kryrer barer og restauranter rundt omkring, hvor folk kan få kjøpt både mat og øl og vin. Og når man har fått meska seg på noen halvliter øl, så kan man jo forsøke seg med en dans. Som for eksempel her I Storsal. Og hvis det skulle bli for varmt, så kan man jo trekke seg tilbake til en av de andre populære stedene I huset her under uka. For eksempel Lensmann. Synes du så at du har hatt noe utbytte av studenteruka? Jo, jeg må nok si det. Men jeg tror nå jeg skal forsøke å få meg ukejobb til neste uka. Men det nu har konkurranse om jobba, så det ikke sikkert jeg får. Men man får nu se.